Hei, Jonas! Hei! Hva går det? Hvordan går det? Hvordan går det med deg? Hva går det med deg? Ja! Hva gjør du med deg? Fordi jeg var opptatt med å kunne formidle kunnskap og jobbe med mennesker og gjøre en meningsfull jobb. Som lærer på 1-7 så får man muligheten til å jobbe med de yngste barna og gjøre en forskjell på å legge grunnlaget for en hel skolegang. Det er viktig det er utdanningen, for da får vi teste oss i praksis og liksom i det virkelige livet. Og det er noe jeg liker aller best på utdanningen vår. Det som er veldig fint med undervisningen på lærerskolen er at alt som vi gjør i klasserommet kan brukes veldig praktisk til klasserommet i skolen. Og vi har praktiske forsøk som man kan ta med rett inn i klasserommet. Som her ser vi lunger som man kan lage ved en plastflaske og ballong. Hvis man ikke har en god lærer, så kanskje ikke barna liker seg på skolen. For grunn av da kan de ikke bli lært noe. Hvis man ikke har lært noen ting når man er voksen, så er man på en måte veldig dum. Og da, ja. Til deg som skal velge utdanning nå til våren, gi lærerutdanningen en sjanse. Det er virkelig verdt det.